inne, men allikevel så synes jeg det fint at vi presenterer oss når vi møtes. Nå skal vi ønske velkommen, og Øystein Dale har så lang tittel at jeg rett og slett må se på arket for å huske, men han er altså direktør i avdeling for sektorpolitikk og styring i Kirkens arbeidsgiverorganisasjon. Øystein, vi glad for at du også har tatt veien til Grøde kirke i dag, og vi gleder oss til å høre din respons på det som Kirkerådet har lagt ut, for ordet er ditt. Takk for det. Det har fungert lyd nå, høres ut som. Her er det jo så god lydkjøring. Jeg jobber da i en avdeling i KA som blant annet jobber med kirkeordning. Både den vi har og den vi nå da jobber for å få. Jeg har jobbet i KA i nå akkurat 20 år. Så jeg har vært noen år i denne bransjen, har jobbet med litt forskjellige ting, men kirkeordning har nok vært en slags gjennomgangstema i det her området. Nå er det ikke samsvar mellom det som er der og det som er der. Hvis ikke jeg greier å trykke der og der samtidig, så må jeg si fra hvis jeg ikke holder helt riktig. KAs styre har behandlet denne høringen to ganger, og det som jeg nå kommer til å si nå om er basert på styrets behandling av saken. De avgav en høringsuttalelse på sitt styremøte for 3 uker siden, og den ligger ute på nettet. Så nå kommer jeg til å bare ta fram noen av disse hovedspørsmålene som jeg er opptatt av. Og de som er interessert i å se litt mer detaljert, kan finne det på nettet. Det som da er utgangspunktet for KA er at vi er en medlemsorganisasjon, og nå fra og med i fjor så er da i praksis hele Den norske kirke medlem i KA. Vi har jo vært en medlemsorganisasjon tidligere i hovedsak for de kirkelige fellesråd og noen menighetsråd som har tatt eget arbeidsgiveransvar. Fra og med 2017 så ble også hele resten av Den norske kirke, rettssubjektet Den norske kirke, medlem. Det har vært spennende og utfordrende for KA å få et stort nytt medlem. Det handler blant annet om at da er vi nødt til å tenke mer helhetlig på våre medlemmer. Og samtidig så har vi noen grunnleggende verdier og ståsted som vi blant annet ligger i vår strategiplan, som er grunnlag for det vi tar opp her. Og det er blant annet litt sånn grunnleggende at vi ønsker at våre medlemmer skal gis gode rammebetingelser og et nødvendig godt grunnlag for å utøve det ansvaret de har som arbeidsgivere. Og derigjennom bidra til trygge og gode arbeidsplasser for de ansatte. Og når det kommer høringer, så melder vi oss på. Vi synes det er viktig å være aktiv i disse høringene. Og vi ønsker å bidra til at hele Den norske kirke engasjeres i viktige høringer. Og derfor så legger vi også vekt på å bidra til sånne møter som her i dag. Jeg synes det er veldig positivt at dere har arrangert dette her og fått så mange til å komme. Det lover veldig godt i forhold til det engasjementet som det bør være i forhold til en sånn sak. Vi har da noen hovedsynspunkter. Og det første og viktige hovedsynspunktet er at det grepet som Kirkerådet gjorde i høst i forhold til denne saken som vi nå snakker om, gir vi veldig full støtte til. Det går på at i vår så forelå et forslag på 270 sider med en rekke ulike endringsforslag på kirkeordninger, på diverse lovverk. Og så
tok det valgte kirkeråd og var noe spørrende og ville ha den saken tilbake til en ny vurdering. Den kom tilbake i en særdeles slanket utgave. Det betyr at denne forslaget dere nå har fått har langt færre endringsforslag, og den er langt kortere og mer oversiktlig og overkommelig å håndtere som høringssak. Og de endringene fra mai til september, og den profilen det her har fått, og den innretning det har fått, det gir KA applaus til, for å si det sånn. Vi tror at den saken som var forslaget i vår, har blitt veldig krevende å håndtere på flere vis for Den norske kirke. Vi er likevel ikke sånn at vi sier at vi kan leve veldig godt med denne kirkeordningen vi har nå de neste 20 år. Der dere som kjenner KA vil vite at vi har alltid vært utålmodige for endringer, men mange av de endringsforslagene som lå i det opprinnelige forslaget, tror vi både var flere problematiske forslag, og det har blitt veldig uhåndterlig å både drive på å ordne forholdet mellom Den norske kirke og lovgivning, Norske kirke og stat og storting, og forhold til andre trossamfunn, og samtidig ha så mye fokus på interne prosesser og interne organisering. Så det som på en måte blir hovedsaken nå i 2019, det er å få på plass en god lovgivning for Den norske kirke, og få til forhåpentligvis at det blir en god bekreftelse på forholdet mellom Norske kirke og staten, og et godt forhold til Norske kirke og de andre trossamfunn. Og når det er på plass, og gir en type trygghet for fortsettelsen på det, så må vi raskt komme i gang med å ta tak i de viktige utfordringene på forbedring av Den norske kirkes interne organisering. Men vi har likevel da, når hovedbudskapet er tommelen opp, støtte til hovedgrepet, så må vi gå over og se på de konkrete forslagene som faktisk ligger her. Og det vil jeg da dele i veldig to klare bolker. Det ene er kapittel 1, som blir kalt for kirkens grunnlov. Det er det viktig at vi har fokus på, og jeg vil nok da i forhold til det Ole Inge sa i stad, så kan jeg løfte den opp og si at den er det viktig å ta stilling til, viktig å vurdere og få på en måte et ordentlig forhold til og jobbe med den, for den skal være en slags grunnlov for Den norske kirke. Da grunnloven for Norge ble etablert for et par hundre år siden, så reiste de fra hele Norges land for å prøve å bli sammen med den og jobbe seg fram mot den. Jeg trodde vi skulle holde på i 3 uker som de gjorde på Eidsvoll, og sitte lukket og jobbe med det, men det skal være en prosess som alle i Den norske kirke har på en måte et aktivt forhold til. Og da handler det blant annet om å jobbe med denne høringen. Og der har da KA noen innspill. Og så punkt 2, det er noen av de der som ligger av forslag i de regelverket for øvrig, som det er verdt å merke seg med, og som vi ønsker også skal diskuteres. Det er i hovedsak videreføring av det vi har i dag, men det er noen endringer vi skal være obs på og se litt kritisk på. Det som da gjør denne saken litt spesiell, og som Ole Inge var inne på, er at den forutsetter en tros- og livssynslov som enda ikke er vedtatt. Og hvis noe Stortinget eller regjering velger å komme med noe helt nytt og endre, for eksempel på finansiering eller noe annet, så har vi en utfordring, for å si det sånn. Så det her bygger på at regjering og storting gjør i hovedsak det som kirkemøtet har bedt dem om å gjøre. Det bygger på fortsatt en todelt finansiering, og det bygger på
at det en god del lovregulering av den norske kirke. Og så det et tema som har vært viktig for KA å løfte fram. Vi ønsker at Stortinget skal omtale fellesråd, ikke nødvendigvis dagens fellesråd, men et fellesorgan for sånne. Det ikke fordi at vi vil verne fellesråd mot kirkemøtets beslutning at de skal organisere det, men det fordi at det å være et fellesorgan for flere sånn en så spesiell konstruksjon at skal det ha en tydelig robusthet og trygghet og ha en rettslig handlevne, så tror vi at det nødvendig å lovregulere på et eller annet vis. Og det ligger her som en forutsetning at den gordiske knuten der blir håndtert på et eller annet vis av regjering og storting. Så det ikke alle utgaver av tros- og livssynslovgivninga som går like bra i forhold til det som ligger over regelverket. Da skal jeg si litt om det med kirkens grunnlag. Det de første kapitlet på 9 bestemmelser, det 10, som skal prøve å si noe grunnleggende om hva kirka hva kirkens oppdrag og hvem som utfører dette oppdraget og noe om organisering. KA grunnleggende positiv til dette, og synes at det en fin måte å starte en kirkeordning på, og ha denne type bestemmelser. Vi nok litt spørrende til at dette har blitt jobbet med såpass lenge internt mellom bispemøte, kirkeråd og kirkemøte, uten at menighetsråd og fellesråd har fått blitt involvert. Men det derfor bra at det nå ute på høring. Det helt nytt at det nå foreligger i den form det har, og har blitt lagt fram for en høring. Men nettopp fordi at det skal være en grunnlov, så skal det være viktig det som står der. Det skal ikke stå mer enn nødvendig, og det skal stå heller ikke skal stå for lite. Og det viktig at hele kirka har et type eierforhold til det. For dette en spesiell type bestemmelse, hvor det legges opp til at det skal veldig mye til for å endre det. Samme som Stortinget for å endre grunnloven. Det skal 2/3 flertall for å gjøre det. Og de skal være bestemmelser som særlig viktige, og som skal være overordnet annet regelverk. Og det står der uttrykket normativ status som skranke. Det betyr at du kan ikke foreslå rett og slett ting til endring av kirkeordninga hvis det bryter med disse grunnlagsbestemmelsene. Og dette derfor viktig å ha et særlig, jeg vil si, kritisk blikk på. Kritisk ikke forstått som negativt, men kritisk forstått som å stille de nødvendige spørsmål og være klar over hva som står der, og ønske det hvis det skal være der, og ønske endringer hvis det grunnlag for det. Vi har da prøvd å si noe om hva skal være målestokken for å være med disse grunnlagsbestemmelsene. Vi mener at det skal være tydelig, det skal være prinsipielt viktig, ikke for omfattende. Derfor det bra at det står noe om kirkens læregrunnlag. Det bra at det står noe om å tydeliggjøre norske kirkes karakter og være folkekirke. Det viktig etter vår mening at det understrekes den norske kirkes vektlegging på det kirkelige demokrati. Og så har vi et nytt forslag om at det skal også stå noen verdier som viktige for kirkas virksomhet og måten vi driver virksomheten på. Så derfor så har vi sagt noe om likestilling, likeverd og inkludering. Det da et tema som vi har valgt spesielt å løfte fram, som vi har noen forslag innspill på, og det går på det kirkelige demokrati. Vi mener at det kirkelige demokrati et ganske sentralt trekk ved den norske kirke. Et trekk som har veldig solid, god grunnlag i det som har vært
grunnlaget for hele kirkas reformprosess de siste 2-3 generasjoner, som har solid teologisk grunnlag, og som vi mener det grunnlag til å være stolt over, og si at det et positivt kjennetegn med norske kirke, at den både verdsetter og understreker demokrati og viser det i praksis. Og vi synes nok at i innledningen så har dette fått litt for lite fokus. Grunnlaget for at vi har denne vektleggingen på kirkelig demokrati i den norske kirke, det delvis teologisk begrunnet i den lutherske grunnlaget om det allmenne prestedømme, som en måte å si at alle troende har et likt grunnlag for å stå fram som troende, kunne henvende seg til Gud, delta i kirka, ta ansvar for kirkas oppdrag. Det ingen stansforskjell på oss som kristne medlemmer i en kirke. Her står vi side ved side i forhold til de grunnleggende tingene. Det betyr ikke at det kan være en oppgavefordeling og ulike oppgaver i en kirke, men luthersk lære om allmenne prestedømme sier noe om grunnleggende verdier om den enkelte kristens forhold til både sin tro og sin deltagelse i kirka. Og så har det vært en grunnleggende bærebjelke i hele utviklingen av kirkeordningen vår, fra reformbevegelsen på 1950-tallet og fremover, med vekt på, som det ble uttrykt kanskje særlig i forbindelse med hele embeterådbehandlingen på 80-tallet i kirkemøtet, at det kirkelige styringsansvaret springer ut av de valgte kirkelige rådsorganene. Og i forbindelse med demokratireformen, så ble det understreket fra statens side at det kirkelige demokrati var en forutsetning for fristilling av norske kirke. Det var en forutsetning norske kirke, blant annet ved kirkemøtevedtak, ikke hadde reservasjoner til, men understreket ja, det skal være bærende for utviklingen av en selvstendig kirke. Hva står så i kapittel 1 om det kirkelige demokrati? Der står det i paragraf 6 at styring og ledelse av den norske kirke bygger på demokratiske prinsipper. Da skulle det være strålende og bra nok. Vi mener da det ikke er bra nok. Og det skal jeg prøve å begrunne. For vi får et hovedinntrykk at både denne bestemmelsen og den helheten den står i, og andre forslag sammen, ikke nødvendigvis er kritisk i forhold til det kirkelige demokrati, men det kan tolkes, oppfattes, forstås som en svekkelse av anerkjennelsen av kirkas demokrati som en grunnleggende premiss. Hva er det som vi mener da trekker i den retning? Det ene er at kirkedemokratiet, bortsett fra den bestemmelsen i visdom i stad, i liten grad blir løftet fram og understreket i kapittel 1. I paragraf 5 om tjenestefellesskap og de vigsla tjenestene, som snakker om kirkens oppdrag, så omtaler man ikke kirkedemokratiet og rådsorganene som en del av kirkens oppdrag. Og i organiseringen av den norske kirke, så kommer det fram noe som blir oppfattet som en slags tvetydighet. Det ikke helt sikkert, men vi stiller i hvert fall spørsmålstegn med det. Og så gjelder det omtalen av bispemøtet i paragraf 39. Dette skal jeg komme tilbake til. Det står i paragraf 5, den norske kirkes oppdrag blir ivaretatt i et tjenestefellesskap av frivillige, ansatte og vigslede personer. Den norske kirke vigsler til tjeneste som diakon, kantor, kateket og prest, og til tjeneste som biskop. Vi er skeptisk til at ikke rådsorganene blir sett på som en viktig del av de som ivaretar kirkas oppdrag.
Vi mener at rådsorganer ikke her passer inn under betegnelsen frivillige, og ønsker det å bli inkludert der. I tillegg så er vi litt spørrende til at akkurat slik vi nå ser på hvilke stillinger som vigsles, at det skal ha en karakter av kirkens grunnlag som en grunnlovsnivå, for å si det sånn. Så hele den bestemmelsen der er vi litt spørrende til. Vi er også, men da er det noe dilemma som vi har, som jeg regner med de fleste vil ha. Vi ønsker en knapp grunnlov. Når vi begynner å jobbe med den, så får vi lyst til å føye det mer. Og det, den som vil enkelt ta litt og kritisere KS høringsuttalelse, så vil dere se at vi sier at den skal være knapp, og så kommer vi med forslag om å utvide. Men vi skal foreslå å kutte noe også. Men jeg synes, har jobbet mye i det siste med forholdet mellom Norske kirke og frivillige organisasjoner, og vi sier veldig mye om viktigheten av samarbeid med frivillige organisasjoner når det handler om hvordan vi skal jobbe som kirke. Da synes vi også at det må komme fram i en omtale av kirkens grunnlag, for sånn som det står nå, så er det kun på en måte nesten i streng forstand er en del av Norske kirke som i hele tatt kommer fram. Jeg vil si at det med forholdet mellom Norske kirke og organisasjonene er nesten en slags identitet ved Norske kirke. Og hvis vi mener det, så bør det også komme til uttrykk her. Derfor så ønsker vi at det kan stå nå i retninga, og kirkens oppdrag også ivaretas av Sognets organer, blant annet gjennom samarbeid med frivillige organisasjoner og andre lokale aktører. Dette må oppgang jobbes med, men det er for et innspill til dette arbeidet. Så denne vektleggingen på beskrivelsen av de ulike vigslede stillingene, som i og for seg ikke er noe galt i Gud for seg, men det er spørsmål, hva er det vi løfter fram, og hva er det vi ikke snakker om? I paragraf 6 så står det en setning. Styring og ledelse av den norske kirke bygger på demokratiske prinsipper og skjer på alle nivåer i et samvirke mellom valgte representanter for og blant kirkens medlemmer og representanter for tjenesten med ord og sakrament. Vi er i utgangspunktet ikke nødvendigvis mot denne setningen, men vi har to innvendinger. Det ene er, vi synes den er veldig tung. Og en sånn type grunnleggende bestemmelse bør man forstå, ikke nødvendigvis veldig enkelt, for det er ikke alt som er enkelt. Men den setningen er krevende å forstå, og den, jeg har spurt folk om å tolke den, og jeg får litt ulike tolkninger, hva som legges i den. Den er litt for åpen og uklar, og kan bli tillagt ulike meninger. Og da er vi tilbake til en utfordring med dette høringsdokumentet. Jeg var veldig glad for at det ikke var på 270 sider, men det er egentlig litt for kort nå. Det blir litt mye Møllerstrand i den forstand at den nedkortingen gjør at det er veldig mange interessante, viktige ting som skal forklare hva som menes med bestemmelser. Så står det litt kort, og den bestemmelsen der blir omtalt, men det blir ikke nødvendigvis veldig mye tydeligere. Det som ligger bak bestemmelsen, og som er et viktig og positivt anliggende, det er tradisjonen i Norske kirke for samvirke mellom embete og råd. Det har vært et tema som Norske kirke har jobbet med siden 80-tallet. Og det kan forstås på ulike måter. Vi problematiserer ikke at vi har en særlig tjeneste i ord og sakrament i Norske kirke. Vi problematiserer ikke at prestetjenesten har en særlig og selvstendig tjeneste, men denne bestemmelsen kan forstås slik at ord og sakrament er en egen på en måte linje eller organisasjon, eller at den sidestilles på en måte som gjør at du har demokratisk rådsorganene, og så har du
en biskop-prestetjenestelinje, og at det et vesentlig kjennetegn med Norske Kirke som organisasjon, det noe annet. Det ikke sikkert det tenkt sånn, men det flere som har lest det som forstår det sånn. Og da mener vi at det bør jobbes litt mer med, slik at en såpass sentral bestemmelse blir tydelig. Vi har noen kirker som ligger nært, for eksempel den svenske kirka og den anglikanske kirka i Storbritannia, har en tenkning om en dobbel ansvarslinje, hvor rett og slett rådsorganene og prestetjenesten er to parallelle virksomheter, og hvor det legges vekt på at de har hver sine oppdrag og hver sine områder å jobbe med, som kan ha stor betydning for måten vi organiserer på. Jeg tror ikke det det som tenker seg, men det kan forstås som. Vil dette i denne bestemmelsen gi føringer for diskusjon om kirkeordning? Hva vil det i tilfelle være? Det synes jeg interessant å få belyst. Så det som da gjør at vi i tillegg understreker det med demokrati, det fokuset som har kommet på i denne loven på bispemøtet. Og da er det verdt å understreke at det KA er kritisk til ved bispemøtet, ikke bispetjenesten, den enkelte biskop sin tilsynsansvar i det enkelte bispedømme. Det det som er interessant for denne i denne høringsforslaget, at den sier noe nytt om bispemøtet, det vil si når biskopene kommer sammen og utgjør et kollegialt organ som kan beslutte ting, som kan iverksette ting, og så videre. For den setningen som står der, bispemøtet skal utøve tilsyn med og pastoralt lederskap i Den norske kirke, ivareta kirkens lære og teologi og fremme enhet i kirken og med andre kirker, den helt ny. Og vi synes at det er grunn til å stille spørsmålstegn ved om denne høringen som utgangspunktet skulle beholde kirkeordningen relativt urørt, hvorfor denne bestemmelsen kom inn. Denne omhandler ikke den enkelte biskopstjeneste, men omhandler bispemøtet. Og når bispemøtet skal begynne utøve tilsyn, da lurer vi på hva det for noe. Og når bispemøtet skal drive med pastoralt lederskap, hva betyr det? Betyr det at det skal ha tilsyn med kirkerådet? Betyr det at det skal ha tilsyn med kirkemøtet? Betyr det at de skal ha tilsyn med mindretallsbiskoper? Jeg vet ikke, men du får ikke så hjelp til å forstå det når du leser teksten. Denne ny, og da har jeg hørt noen si at men dette ikke noe nytt. Nei vel, da det nødvendig å ha det. Hvis ikke det nytt i den, så trenger det ikke å stå. Hvis det noe nytt, så må vi vite hva det for. Og i demokratisammenheng så vi da skeptisk til hvis denne fører til at oppgaver som ellers vil ligge til kirkemøtet eller kirkerådet, eller nå mellomkirkelig råd, legges til bispemøtet, altså ut av demokratiske styringsorganer og inn i bispemøtet. Hvis det det vi vil ha, at en bispemøte skal ha større betydning på bekostning av kirkerådet eller kirkemøtet, så må det tydeliggjøres og forklares hva det ligger i. Det at bispemøtet et kollegialt organ, det det i dag i kraft av den ordningen vi har, omtalen av bispemøtet. Det det at den virker sånn som jeg leser det, så den tillegger nye og mer utvidet ansvar til dette kollegiale organet, det som dagens ordning. Vi synes også da det spesielt at
alle gode endringsforslag på kirkeordningen skal vente, men bispemøtets endringsforslag, den har nå kommet inn I denne runden, og ikke måtte vente med alle andre forslag. Så vi har da rett og slett prøvd oss på et forslag. Det ikke sikkert at det genialt, og det ikke sikkert at det bør bli sånn, men det vi får fram hva vi opptatt av. Ny paragraf 6. Styring og ledelse av den norske kirke bygger på demokratiske prinsipper og skal på alle nivåer være forankret I demokratiske valgte styringsorganer. Valgte styringsorganer med personal- og forvaltningsansvar skal ha en daglig leder som står ansvarlig overfor disse. Hvert sogn skal være sikret en ordnet tjeneste med ord og sakrament, parentes prestetjeneste, og står under tilsyn av biskopen I det bispedømmet soknet hører til. Prestetjenesten representert I de valgte styringsorganene etter nærmere regler fastsatt av kirkemålet. Dette et forslag som understreker demokratiet, og som understreker den særlige tjenesten med ord og sakrament, som understreker biskopen og samvirket. Og forhåpentligvis tydeligere med hva som anliggende. Men dette kan det jobbes med. Så foreslår vi at dagens innledning til kirkeloven, som der det står om formålet med kirkeloven, den synes vi en veldig god formulering, den kan gjerne bli med. Den bidrar både til kontinuitet, og den bidrar til en slags test, en målestokk for hva som en god kirkeordning. Formålet med kirkeordningen å legge forholdene til rette for et aktivt engasjement og en stadig fornyelse I den evangelisk-lutherske folkekirke I Norge. Den ivaretar noen gode hensyn. Så har vi da denne formuleringen som sier noe om noen verdier. Den norske kirke et inkluderende, likeverdig og likestilt fellesskap. Det heller ikke sikkert at den skal bankes I stein, men den får fram at vi synes at den også skal si noe om noen verdier som skal prege den organisasjonen, og ikke bare si noe om struktur og bekjennelse og videre. Og den får fram noe av kirkemøtets premisser for mange vedtak når det gjelder inkludering, diakoni, samfunnsengasjement og så videre. Det var det vi hadde om kapittel 1. Og det da en sterk oppfordring for oss, gjort nesten på linje med eidsvollsmennene, på hva som skal være kirkens grunnlov. Noen spørsmål og kommentarer til den før vi går på de andre bestemmelsene? Nei, vi tar det I samtalen etterpå. Da skal jeg bare litt raskt hvor lang tid har jeg nå, dere som styrer blokka. Ja, da rekker jeg akkurat å gå gjennom de andre bestemmelsene. I paragraf 10 så det en ganske lang bestemmelse som ramser opp hva kirkerådet har... sier norske kirke skal ha egne styringsorganer både på sogn- og bispedømmenivå samt på nasjonalt nivå. Dette mener vi står tydelig nok I andre bestemmelser, og mener at den unødvendig. Og så kommer den med en ny formulering, for at det har vært sagt å understreke, og noe som vi støtter 100%, kirkemøtet skal være norske kirkes øverste representative organ. Den setningen står mange steder. Nå står det I tillegg representative og besluttende organ. Den ny, og vi vet ikke hva betyr det når vi sier at kirkeloven skal være sånn som før, og så kommer det et nytt ord. Da blir det noen av oss litt ekstra mistenksom, vedstår med det, men dette viktig at vi ser på, betyr det noe nytt? Da det viktig at vi blir klar over hva det nye Hvis det ikke noe nytt, så det vi ikke stå der. Og det kommer igjen være stikkordet mitt for mange ting. Når det noe nytt, da må det være tydelig hva det og hvis det ikke noe nytt, så, ja, det nesten mitt lille mantra. Og det gjelder også denne bestemmelsen.
vi tror denne bestemmelsen unødvendig, og det uklart hva som ligger i besluttende organ. Dette ikke en underkjennelse nettopp av det grunnleggende at det norske av kirkemøtet det norske kirkes øverste representative organ som kan uttale seg på norske kirkes vegne og skal gis mye ansvar for å vedta overordnede ting som angår den norske kirke. Så en liten ting i paragraf 11, hvor det står at forutsetningen for å være medlem i den norske kirke å ha lovlig opphold i riket. Vi litt kritisk til at når vi nå skal være selvstendige fra staten, at vi skal ha medlemskrav som til enhver tid tilpasset politikken når det gjelder hvem som skal ha lovlig opphold eller ikke i riket. Det å være medlem i en menighet kan du, etter vår mening, kunne være hvis du bosatt der, selv om du ikke nødvendigvis har alle papirer i orden. Det betyr ikke at vi for eksempel kan søke støtte eller få oppgi det som offisielle medlemmer i en del områder som blant annet handler om økonomi og sånne ting. Da forstår du at staten må stille noen krav. Men det trenger ikke å være samsvar mellom hva vi som kirke mener en medlem, og hva staten mener for eksempel støtteberettiget medlem. Så har vi en bestemmelse i paragraf 17 om uttreden av menighetsråd i valgperioden. Den bestemmelsen som foreslås her identisk med det som står i kommuneloven om uttreden av kommunestyret. Og den viktige demokratisk prinsipp at du kan ikke kastes ut når du har valgt det nå. Selv om du oppfører det ganske dårlig. Det skal ganske mye til for å bli kastet ut. Du kan bli kastet ut av et parti, men du beholder plassen din om du er på Stortinget eller i kommunestyret. Men så det da i kommuneloven oppranset at du kan bli kastet ut og miste plassen din i et valgt organ, altså på valgt kommunestyre, hvis du har brukt noen alvorlige bestemmelser som rammer kommunen. De bestemmelsene i hovedsak knyttet til økonomi, brutt på alvorlige regler når det gjelder taushetsplikt eller økonomisk kriminalitet eller noe sånt. Vi mener at menighetsråd og fellesråd så nær kirkas arbeid at vi ønsker at de bestemmelsene også skal inkludere forhold av for eksempel voldelig karakter, og det som angår brudd på lovgivning når det gjelder seksuallovgivninga. Og i politiregisterloven, når du skal ha frivillige i kirka, så må du ha politiattest. Og der det da, når du får en politiattest, så det for å sjekke for alvorlige forhold når det gjelder overgrep mot barn og unge og vold. Og de ønsker vi også skal være gjeldende her. For å tydeliggjøre at du har tillit i den norske kirke, sitte i et styringsorgan, så kan du ikke samtidig få brutt det på alvorlig måte i forhold til disse forholdene. Så det om kirkebygg. Her det noen som spesielt opptatt av kirkebygg. Der står det nå i forslaget, forvaltningen av kirkene hører under kirkelig fellesråd, med mindre annet bestemt av departementet før kirkeordningens ikrafttredelse eller deretter kirkerådet. Dette da en ny bestemmelse, men den i og for seg ikke så utvidende, mer enn at kirkerådet bytta ut med departementet. Nå det kirkerådet som kan bestemme det. Vi opptatt av at kirkemøtet og kirkerådet skal ha en overordnet og sentral rolle i den norske kirke, men sånn som denne er formulert, så vi litt spørrende til om den går for langt, i at alt som angår kirkebygg kan endres, justeres den hver tid i forhold til hva som vedtas av kirkerådet.
Det ikke sikkert at det tenkt så inngrepende, men den formuleringen åpner for å gå veldig langt I å legge oppgaver ut av sognetsorganer og til for eksempel andre instanser. Den har liksom ingen skranker, så kan det godt tenkes at man vil si at det likevel noen skranker, men den bestemmelsen rett og slett litt sårbar. Og det veldig merke ikke kirkemøte som kan endre dette her, men det kirkerådet. Og det betyr altså det valgte kirkerådet som kan gjøre det. Så har vi paragraf 47, som Ole Inge var inne på, så sier den, altså I dag så sier kirkeloven at alle som arbeider I norske kirke skal være medlem I norske kirke. Og så det mulighet til noen unntak, men hovedprinsippet at alle skal være medlem I den kirka de vil arbeide I. Nå har lovgivningen I samfunnet vårt sånn at et krav om et medlemskap for en jobb, det kan vi ikke uten videre stille. Det skal være en positiv begrunnelse for å stille et medlemskrav. Og det som foreslått fra kirkerådet sier at det kravet skal være at de der du har ansvar for kirkens lære, kan det stilles krav om medlemskap. Vi synes rett og slett det for snevert. I dag må alle være medlem. Ansvar for kirkens lære kan forstås veldig begrensende, slik at du har en direkte forkynnende eller undervisende rolle. Derfor så vårt forslag, og det hentet fra måten dette begrunnes på I forarbeidet til loven, at ved tilsetting I kirkelige stillinger som av betydning for å virkeliggjøre den norske kirkes formål, den omfatter mer blant annet de som I for eksempel lederstillinger, som ikke driver nødvendigvis og har en aktiv forkynnerrolle, men det å ha et lederansvar for de som forkynner eller har ansvar for kirkens lære, da skal du også identifisere den virksomheten du I. Det kan også angå andre stillinger som kan oppfattes som ikke så sentral I akkurat ansvar for kirkens lære, men det ansvar for det vi holder på med I kirken. Så det et innspill I forhold til det. Da jeg nærmer meg rett og slett slutten. Vi har noen sånne håp for dette arbeidet. Dette her ikke bare for denne arbeidet med kirkeordningen, men det også for det videre arbeidet. For de som nå tror at vi har fått på plass en kirkeordning som skal stå I 10 år, de tar skrekkelig feil. Hele kirkerådets premiss, som vi støtter 100%, at denne skal vi nå ha og vedtas med virkning fra 1. januar 2020. Det bare ett år til. Men da skal det samtidig gangsettes et arbeid som blant annet skal omhandle det med arbeidsgiveransvar og forhold mellom lokal og sentralt I vår norske kirke og andre sentrale spørsmål. I det arbeidet så det viktig at vi erkjenner at her det interessespenninger, men at det skal håndteres på en måte så det skaper tillit og anerkjennelse. Jeg synes det har vært utrolig interessant å følge prosessen som har vært I KrF I høst. Det sikkert andre som har hørt på streama og fylkesmøter. Men det så utrolig viktig nå I ettertid altså for KrF at det har foregått på en ordentlig og skikkelig måte. Og der det har vært til spørsmålstegnet, så blir det veldig rammende med en gang. Vi ønsker at det beste som har vært I denne KrF-saken skal være en inspirasjon for det som skal foregå Norske Kirke året fremover. En åpen, tydelig og redelig diskusjon som bidrar til at vi kan stå sammen om oppdraget også når vi ferdige med den diskusjonen. Og det handler blant annet om å erkjenne interessespenninger, men en ryddig håndtering av det som bidrar til tillit og anerkjennelse. Og så ønsker vi at denne kirkeordningen og arbeidet med den, ikke minst, skal bidra til et godt grunnlag for arbeidet med en ny kirkeordning. Og så det et slags overordnet mål
vi I den norske kirke har nå unik mulighet til å fornye oss og stå bedre rustet til å møte de utfordringene vi har, blant annet med fallende oppslutning. Samtidig så skal den fornyelsen balansere det behovet for å ta med seg det beste I kirkens tradisjon. Det for meg en sånn testbart, tar vi vare på tradisjon og greier vi å fornye oss. De to begge deler like viktige. Da sier jeg takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Øystein. Både du og Ole Inge skal få lov å beholde mikrofonen her på og få være med og svare på spørsmål. Men jeg tror vi liksom reiser oss og snur oss rundt og strekker litt på oss I cirka to minutter, maks to minutter. Men liksom en liten strekk.